Ja, da kan vi begynne. Så vi... Da begynner vi. Vi altså i kapittel 14.2 om itererte dobbeltintegraler. Så vi... Vi hadde en definisjon i kapittel 14.1 ved hjelp av Riemann-summer om hva vi mener med dobbeltintegrale. Så vi det noen spørsmål? Det noe som uklart? Nei. Eller? Fint. Ok, så vi har dobbeltintegrale over et domene D av f av x, y, dA. Så f en funksjon som gitt, en funksjon av to variabler. Og det et eller annet domene i x, y-planet. Så dette da et eller annet tall, som vi har definert ved hjelp av Riemann-summer. Men for å faktisk regne det ut, så vi på et spesialtilfelle hvor D et rektangel. Så om D et rektangel på formen intervallet A til B, kryss C til D, så får du at dette dobbeltintegralet over D, f av x, y, dA. Det kan skrives direkte som integralet fra A til B, integralet fra C til D, f av x, y, først med hensyn på y, og så med hensyn på x. Så med dette mener vi da, det en usynlig parentes her, rundt det innerste integralet, man regner det først, så ender man opp med en funksjon som bare avhenger av x, og den funksjonen integrerer man fra a til b med hensyn på x. Og dette akkurat det samme som det vi får ved å bytte om integrasjonsrekkefølgen. Så dette integralet fra c til d, integralet fra a til b, f av x, y, og nå dx, dy. Så det innerste integralet nå med hensyn på x, og så det ytterste med hensyn på y. Så dette for rektangler, men vi gjerne interessert i å integrere over litt mer interessante domener, sånn som det her. Og da hadde vi dette med x-enkle og y-enkle områder. Så det x-enkelt, om det kan skrives på følgende form, det alle punkter x og y, slik at x, så her x-en, ligger mellom en funksjon a av y og en annen funksjon b av y. Og y ligger i et eller annet intervall c til d. Så du ser at hvis a og b konstanter her, så får du bare tilbake rektanglet. Mens d y enkelt. Om du har det tilsvarende, men med y som ligger mellom to funksjoner, og nå funksjoner av x. Så om d alle punkter x, y på formen c av x mindre enn eller lik y mindre enn eller lik d av x, der a mindre enn lik x mindre enn lik b. Og dette størrelse som gitt til oss, altså a og b konstanter som vi vet, c og d funksjoner som som gitt.
Så det var så langt som vi kom sist gang. Og resultatet som vi skal bruke er veldig enkelt. Det sier at om det for eksempel er x enkelt, så kan vi skrive det på en form som ligner veldig mye på det der borte. Så om det er x enkelt, så er dobbeltintegralet over d av f av x y dA, det er lik integralet fra c til d av, nå setter jeg inn en parentes, integralet fra a av y til b av y av f av x y dx, parentes slutt, dy. Og tilsvarende om det er y enkelt, så kan du skrive ut dette tallet, dobbeltintegralet av f av x y dA på en tilsvarende form, integral fra a til b av integralet fra c av x til d av x f av x y dy dx. Så hva betyr dette for noe? Bare for å minne dere på hva x-enkelt og y-enkelt er, så si et x-enkelt område. X og y-enkelt. Så skal vi da ha... Så y ligger i et eller annet fast intervall, c til d. Så c til d, for eksempel. Og så har vi to funksjoner, a av y og b av y. Så a av y ligger kanskje sånn, mens b av y ligger sånn, kanskje. Så dette er grafen x lik a av y. Dette er grafen x lik b av y. Og domene d er alle punkter x som ligger mellom her og her. Så du får alle de punktene her. Det er det. Og så tilsvarende for y enkle områder. Du har A og B. De kan godt ende i samme punkt. Det går fint. Og her inne ligger det. Så disse to områdene og alle som... Men generelt alle som er på enten denne eller denne formen, kan vi nå integrere over. Så si at vi er i dette tilfellet her. Så dobbeltintegralet er da gitt ved dette uttrykket. Så inni her så skal vi alltid se på y som en eller annen konstant. En konstant som er gitt til oss. Da vet vi hva a av y er og b av y. Det er bare to forskjellige tall. Så da får vi et integral av en funksjon av en variabel, x, over et intervall. Vi betrakter hele tiden y som en konstant. Så regner vi ut det. Og så får vi et nytt uttrykk som nå bare avhenger av y. Og det kan vi nå
evaluere, integrere med hensyn på Y, fra C til D. Og motsatt, her betrakter vi X som en konstant og integrerer med hensyn på Y. For rektangler så kan vi helt uten videre bytte om integrasjonsrekkefølgen, sånn som jeg har gjort her. Det gir ikke, ikke med en gang i hvert fall, mening for mer generelle x-enkle og y-enkle områder. Hvis vi her bare helt naivt bytter om integrasjonsrekkefølgen, så får vi integral fra c av x til d av x utenfor. Men i integralet utenfor, så finnes det, skal det ikke finnes noen x lenger. Så her gir det ikke mening å bytte om integrasjonsrekkefølgen. Så liksom at hvis vi er i et y-enkelt område, integral fra a til b av c av x til d av x, f av x y, dy dx. Hvis vi nå bytter om integrasjonsrekkefølgen, i anførselstegn, integralet fra c av x, d av x, integralet fra a til b, av f av x y, dx, dy. Dette gir ikke mening. Fordi at x-en, den lever inni integralet som er innerst her. Når vi er ferdig med å integrere med hensyn på x, så skal det ikke finnes noen x lenger inni her. Vi skal være ferdig med x. Mens her ute så står det c av x. Dette integralet vet ikke hva x er for noe. X lever her inne, ikke her ute. Jeg skal ta et eksempel senere, så man ser det litt klarere. Først et litt mer rett frem eksempel. Det er oppgave 14.2.2 fra boka. Så noen ganger vil området D være gitt som for eksempel alt som ligger mellom denne grafen og denne grafen, og så må man finne ut hva disse integrasjonsgrensene skal være for noe. I andre tilfeller, sånn som dette, så er man gitt integrasjonsgrensene. Så oppgaven er bare integrer. Integralet fra 0 til 1, integralet fra 0 til y av funksjonen x ganger y pluss y i annen. Dx, dy. Ja. Så her er vi i et, x-enkelt område. Det står her at x, domene vi integrerer over, domene er ikke gitt eksplisitt, men domene vi integrerer over, har x-verdier som går fra 0 til y. Så dette er da den b av y-funksjonen. A av y-funksjonen er bare 0 overalt. Så her er domene, eller
integrasjonsdomene. Det alle punkter x, y, slik at så x skal ligge mellom 0 og y. Og y skal ligge mellom 0 og 1. Og dette gir mening fordi at så tanken skal være at først velger vi oss en y-verdi mellom 0 og 1. For den y-verdien så dette et intervall i x. Hvordan ser dette domenet ut? X, y. Så y-intervallet, y skal gå fra 0 til 1. Så y går fra 0 til 1. X skal ligge mellom 0. Så da kan vi tegne kurva x lik 0. Det bare den vertikale linja her. Og den andre ekstreme, x lik y. X lik y diagonalen. Så dette x lik y. Og vi kommer ned til x lik 1. Og for hver av disse y-verdiene, så skal x ligge mellom x lik 0 og x lik y. Så domenet D som vi integrerer over alle punkter her. Så det vi har bedt om å gjøre å integrere denne funksjonen over dette trekantformede området. Og dette her kurva x lik 0, som man, ja, som man ikke ser her. Ja, så her jo domenet allerede iterert. Integralet iterert, det vil si det stykket opp på til et integral over x og et integral over y, så vi kan bare evaluere det direkte. Så vi får at integralet fra 0 til 1, 0 til y, x, y pluss y i annen, dx, dy. Så vi evaluerer det innerste integralet først. Det skal vi evaluere med hensyn på x. Så da får vi utenfor, har vi fremdeles integralet fra 0 til 1 med hensyn på y. Og så inni får vi da den antideriverte til x gange y med hensyn på x. Det x i annen halve ganger y. Husk at y her inne som en konstant å regne. Mens den antideriverte til y i annen med hensyn på x, det x gange y. Y kan dere tenke på som en konstant, så vi får pluss x ganger y i annen. Og dette skal evalueres fra x lik 0 til x lik y. Alt dette skal igjen integreres med hensyn på y. Så setter vi inn integrasjonsgrensene. Vi får fremdeles integralet fra 0 til 1. Når vi setter inn x lik y her, så får vi y annen ganger y halve, så det y i tredje halve. Her får vi pluss y i tredje. Og så får vi minus dette når x lik 0, det bare 0 pluss 0. Så vi får minus 0, det y. Dette kan vi skrive som integral fra 0 til 1 av 3 halve ganger y i tredje, det y. Så nå vi ferdig, helt ferdig med x-integralet. Og i integranten nå så står det ingenting som har med x å gjøre. Så dette et
et helt vanlig integral av en variabel som vi lett kan evaluere. Så dette er 3/2 ganger y i fjerdedeler. Y går fra 0 til 1. Og vi ender opp med 3/8. Og om du vil tillegge dette tallet en mening, så kan du se på... Så her har vi integrert en funksjon. Merk at den funksjonen alltid er positiv i området vårt, fordi at vi integrerer over... X integreres over positive tall, det er y også, og vi har ikke noen negative koeffisienter der. Så den funksjonen er alltid positiv. Den ligger her opp, grafen til den ligger et eller annet sted her. Og det tallet 3/8 er volumet av alt som ligger mellom xy-planet og grafen over dette trekantformede området. Og det 3/8. La oss ta et litt vanskeligere eksempel. Oppgave 14.2.18 fra boka. Så oppgaven er skisser integrasjonsområder. Integrasjonsområde og evaluer integralet følgende integralet fra 0 til 1 av integralet fra x til x opphøyd i 1/3 av roten av 1 minus y i fjerde dy dx. Så først, dette integrasjonsområdet er et y-enkelt område. Fordi at y er... intervallet som y ligger i er uttrykt som en funksjon av x. Så y skal hele tiden ligge mellom x og x i 1/3 for alle tall mellom x mellom 0 og 1. Så vi begynner med å skissere området. Da setter vi først inn det vi vet helt sikkert. Det vi vet helt sikkert er at x skal ligge mellom 0 og 1. Så x skal gå fra 0 til 1. For hver av de x-tallene skal y gå fra x til x i 1/3. Så hvis vi tegner... Skal vi se. Så dette er... punkt 1, 1. Funksjonen y lik x er bare diagonalen. Mens funksjonen y lik x i 1/3, ja, det ser ut som kvadratroten, sånn, den er bøyd sånn. Så her nede har vi y lik x, og her oppe har vi y lik x opphøyd i 1/3.
Så jeg har bare tegnet endepunktene her. Y lik minste verdi og Y lik største verdi som vi kan ha. Og for hver x-verdi så skal Y ligge mellom disse. Så x skal ligge mellom Y lik x og Y lik x I en tredjedel, som blir alle punkter her. Ok, og nå skal vi begynne å integrere. Altså, jeg vet ikke med dere, men jeg synes det virker ganske vanskelig å finne en antiderivert til denne roten av 1 minus y I fjerde. Vi skal integrere med hensyn på y her, og dette en funksjon av y. Men det vi kan gjøre å bytte om integrasjonsrekkefølgen. Når vi skal bytte om integrasjonsrekkefølgen for domener som ikke rektangler, så må vi være veldig forsiktige. Vi må uttrykke domenet vårt på nytt. Altså her sa jeg at vi har et y-enkelt område, men det viser seg at dette området også x-enkelt. Så hvis vi klarer å uttrykke dette området som et x-enkelt område, så kan vi bytte om integrasjonsrekkefølgen. Så det vi vil gjøre nå å ha et integral med y på utsida og integral med x på innsida. Så da må vi vite hva x skal gå fra og til. Her har vi allerede y lik x, mens her oppe kan vi uttrykke dette mer direkte med x som en funksjon av y. Så dette det samme som å si at x lik y I tredje. Vi bare opphøyer I tredje på begge sider. Og når x går fra 0 til 1, så ligger også y-verdiene fra 0 til 1. Så nå kan vi snu om på dette og si at y skal gå fra 0 til 1, og x skal alltid ligge mellom x lik y I tredje, som her borte, og x lik y. Så vi kan skrive om integrasjonsdomene. Så hvis vi kaller dette for D, sånn det gitt til oss, det alle punkter x og y, slik at y ligger mellom x og x I en tredjedel. Så x mindre enn eller lik y, mindre enn eller lik x I en tredjedel. Og x ligger mellom 0 og 1. Men vi kan altså skrive dette som alle punkter x og y, slik at så jeg sa at y også ligger mellom 0 og 1. Da kan vi skrive opp det. 0 mindre enn eller lik y mindre enn eller lik 1. Og så må vi uttrykke x-intervallet som en funksjon av y. Som vi ser på skissen, så skal altså x ligge mellom x lik y tredje og denne grafen som x lik y. Her har vi et y-enkelt område, og her har vi et x-enkelt. Så dette området både x og y enkelt. Så altså dette dobbeltintegralet som vi vil regne ut, integral fra 0 til 1, integral fra x til x I en tredjedel,
av roten av 1 minus y i fjerde dy dx. Vel, det er dobbeltintegral over d av funksjonen vår, roten av 1 minus y i fjerde da. Men siden området også er x-enkelt, så kan vi uttrykke det ved hjelp av disse integrasjonskretsene. Så det er da lik integralet når y går fra 0 til 1, av integralet når x går fra y til y i tredje, av den samme integralen, 1 minus y i fjerde, men nå dx, dy. Y tredje til y. Takk. Ja. Når y ligger mellom 0 og 1, så er y tredje mindre enn y. Ja. Og nå blir jobben plutselig mye enklere for oss, fordi at vi her inne skal vi se på y som en konstant. Vi har et integral over et område av en funksjon som bare avhenger av y. Vi skal integrere med hensyn på x. Så dette blir integral av en konstant med hensyn på x. Det er kjempeenkelt å evaluere. Det er bare integralet fra 0 til 1 av den antideriverte av dette med hensyn på x. Altså x ganger roten av 1 minus y i fjerde. Når x går fra y i tredje til y. Det er y. Så når vi setter inn, så får vi integral fra 0 til 1 av y minus y i tredje ganger roten av 1 minus y i fjerde. Det er y. Ok, så hvorfor er dette enklere å... Det blir spennende om jeg klarer det. Skal vi se. Blir det noe enklere? Jeg vet ikke helt. Skal vi se. Ja, det blir det. Ok, vi deler opp dette i to integraler. Så ideen er at vi skal bruke kjerneregelen på en eller annen måte, men vi må vite hva kjernen skal være. Så la oss dele opp dette i to integraler. Et fra 0 til 1 av y, roten av 1 minus y i fjerde, det er y, minus integral fra 0 til 1 av y i tredje, roten av 1 minus y i fjerde. Så i dette andre integralet, hva skal vi bruke som kjerne? Kan bruke y i fjerde. Enda enklere blir det med 1 minus y i fjerde. Så sett her, la oss kalle den for v, lik 1 minus y i fjerde, slik at dv dy er minus 4 y i tredje. Jeg kan begynne her borte. Mens i det andre integralet, ja, hva bruker vi der? Ja. Sett u lik jeg tror, ja, vi kan prøve u lik i via. Så da blir det u dy
lik 2y. Da får vi her integralet fra 0 til 1. Når y går fra 0 til 1, så gjør u det også. Av roten av 1 minus u i annen, du. Og så skal vi ha en vi ser en halv, blir det? Eller blir det to? En halv. Og så får vi minus integralet. Så når y går fra 0 til 1, så går v fra 1 til 0. Så det blir det samme som hvis vi setter en minus foran, integral fra 0 til 1, av bare roten av v, dv. Og så må vi kompensere med en faktor minus 4. Så vi får minus en fjerdedel foran. Ok. Den andre husker jeg hvordan man deriverer. Den her er litt verre med. Hva? Her? Ok, la meg bare skrive det som det var. Så det var minus, og så 1 til 0. Så v skal, når y går fra 0 til 1, så går v fra 1 til 0. Så vi har her et integral fra 1 til 0. Vi vil gjerne integrere over intervallet hvor dette tallet er mindre enn dette tallet. Så om vi bytter om integrasjonsgrensene, så får vi en minus foran. Så vi får, det er det samme som integralet fra 0 til 1, og så en minus foran. Skal vi se, antideriverte til roten av 1 minus u, ja. Ja, nettopp. Ja. Ja, ok. Så denne her, hvis u går fra 0 til 1, så er y-aksen. Er det sant? Det var helt feil. Skal vi se. Ja, ok. Så dette er roten av 1 minus u i annen. Denne grafen her. Det er en halvsirkel. Og her skal vi regne arealet av en halvsirkel. Så dette er... Så her får vi... En halv ganger pi r i annen, r er en halv. Nei, vent da. Skal vi se. Ok, hva var det du foreslo? Sette inn u lik. Ja. Jeg tror det blir en kvart, ja. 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 Men får vi ikke da en integrasjonskjerne som
Ok. Jeg tror uansett, det er sikkert sånn man regner det, men grafen ser sånn ut, og det er en kvart sirkel. Så du regner ut arealet av en kvart sirkel, som er med radius 1, så du får pi fjerdedeler. Jeg tror det blir riktig. Uansett så er ikke dette poenget. Greit, så du får en halv ganger pi fjerdedeler, som helt sikkert er det samme som du får ved å sette inn sinus. Så du får til slutt pi åttendeler pluss, vi ser om jeg klarer denne da, minus en fjerdedel gangen antideriverte til roten er v i 3 halve ganger 2 tredjedeler. V går fra 0 til 1. Så vi får pi åttendeler minus så vi får 1 sjettedel. Ja, ok, så det er mulig akkurat dette steget ikke var helt riktig, men moralen er den samme. Yes, så la meg bare gå igjennom dette på nytt. Vi hadde et integral. Vi hadde et dobbeltintegral, og i det innerste integralet så hadde vi en integrand, som ikke jeg klarer å regne ut, men det er sikkert mange av dere som klarer det. Men for å løse det, så valgte jeg å bytte om integrasjonsrekkefølgen. Når man bytter om integrasjonsrekkefølgen i et sånt y-enkelt eller x-enkelt område, så må man være forsiktig med hva man skal sette inn som nye integrasjonsgrenser. Så vi så at altså dette området er gitt ved alle, her er det alle y mellom x og x i en tredjedel, men vi kan skrive det som alle y mellom x og motsatt, alle y mellom x og x i en tredjedel. Vi kan skrive det som alle x mellom y og y i tredje. Så da får vi dette integralet, og hendig nok så avhenger ikke her integranten av det vi vil integrere med hensyn på. Så da blir det veldig enkelt å regne ut, i hvert fall fram til hit, og så ja, så gjør man noen triks og kommer fram til riktig svar. Ja. Så ja, før vi tar pause så vil jeg bare si at dette med dobbeltintegraler er virkelig noe man må trene på. Altså jeg sier det om mange ting i dette kurset, men dobbeltintegraler og iterere integraler og bytte om integrasjonsrekkefølger er virkelig noe man trenger trening i. Og se hva x skal ligge mellom, hva y skal ligge mellom og sånn, det kommer med trening. Er det noen spørsmål? Nei, da tar vi en pause her.